Så bra at du har klikket deg inn på videoen min i dag. For i dag skal vi snakke om 7 typer så og 7 typer da. Så det er da 2 veldig vanlige homonymer vi har på norsk. Homonymer, ord som kan tilhøre mange forskjellige ordklasser. Det skal jeg fortelle mer om, men først, hvis du har andre ideer til temaer jeg kan lage video om, så kan du skrive i kommentarfeltet nedenfor, og så skal jeg se på ideene dine, og så kanskje kan jeg lage en video om akkurat din idé. Men nå skal vi se på et par Instagram-poster. Så vi begynner med ordet så. Her har vi 7 typer. Den første, det er et adverb som vi bruker om tid. Det er noe vi bruker om sekvenser. Så når vi snakker om en sekvens, for eksempel først sto jeg opp, så spiste jeg frokost, så dro jeg på jobb. Dette er en sekvens. Da bruker vi ofte så. Dette er veldig, veldig vanlig. Noen ganger finner vi også konstruksjonen og så. Det er også veldig vanlig, men det er ikke det samme som også. Vi starter aldri en setning med også på norsk. Vi kan veldig ofte starte en setning med og så på norsk. For eksempel, først spiser jeg, og så drikker jeg. Men vi kan også si først spiser jeg, så drikker jeg. Adverb, grad. Altså et gradsadverb som forteller noe om hvor intenst noe er. For eksempel, filmen var så bra. The movie was so good. Dette er det samme som engelsk. Konjunksjon kan så være også. Jeg var trøtt, så jeg dro hjem. Dette er en logisk konsekvens av den første setningen. Jeg var trøtt, derfor dro jeg hjem. Adverb som ikke er obligatorisk, men som er veldig vanlig i muntlig språk. For eksempel her, når jeg er trøtt, så drar jeg hjem. Her kan vi helt fint si, når jeg er trøtt, drar jeg hjem. Men i muntlig språk plasserer vi ofte den så-en foran en inversjon. Så vi starter kanskje med noe annet, en leddsetning for eksempel her. Men så indikerer vi at her kommer det en hovedsetning etterpå. Og da bruker vi ofte så foran denne inversjonen. Men som sagt, dette er muntlig språk. Ikke obligatorisk. Ikke gjør dette når du skriver. Ikke gjør dette når du skriver. Bare når du snakker. Så kan også være en subjunksjon. Ta på deg jakke, så du ikke blir kald. Det er da en intensjon å ikke bli kald, så du må da ta på deg jakke. So that på engelsk. So that. Så kan også være et verb i infinitiv, og så, det er da å så et frø. Jeg sår et frø i jorda, og så. Og til slutt så kan det også være en fortid av å se, samme som sa på engelsk. Jeg så deg ikke i går, I didn't see you yesterday, eller jeg så ikke filmen, eller jeg så filmen, I saw the movie. I saw the movie. Jeg så filmen. Det var 7 typer så, men så har jeg fått et par kommentarer her også fra Ordonio, som skriver norsk er så vanskelig. Ok, det er et gradsadverb, den har vi sett på. Men så spør jeg, er det så vanskelig? Og det er nummer 8, fordi når vi sier, er det så vanskelig? Da sier vi, is it that hard? Så det er that. Er det så mye? Ikke sant? Hvis jeg sier, jeg er 34 år gammel, så kan du si, oi, er du så gammel? Are you that old? Er det så gammel? Er det så vanskelig, sier jeg, og han svarer, ikke så vanskelig som portugisisk. Det var nummer 9. Fordi her kan så være as. Så jeg er så gammel som deg. Du er 34, jeg er 34. Ok, jeg er så gammel som deg. Det er nummer 9. Så det kan være flere også. Jeg har sikkert utelatt noen, men nå har vi sett på 9 typer så.
Og så har vi syv typer da, som vi skal se på også. Først en subjunksjon. Da jeg var barn, gikk jeg på skolen. When I was a child, I went to school. Så when, da. Det introduserer en leddsetning. Husk, vi sier ikke når jeg var barn, fordi når vi snakker om fortiden, da bruker vi da. Og når vi snakker om noe som skjer ofte eller gjentagende ganger, eller nå eller i fremtiden, da bruker vi når. Så når jeg er på skolen, spiser jeg lunsj, for eksempel. Det kan du si. Men fortiden, da må vi bruke da. Vi sier den gang da, alltid når. Da kan også være et adverb. Jeg begynte på skolen i 1995. Da var jeg 6 år. På den tiden var jeg 6 år. Så dette er det samme som when, ikke when, men when på engelsk. På den tiden. Det kan også være en annen type subjunksjon. Litt som fordi på engelsk, eller as på engelsk. Vi kunne ikke kjøpe bil da vi ikke hadde penger. Fordi vi ikke hadde penger. Jeg kan også nevne, den er litt mer formell, så, eller skriftlig. Vi bruker kanskje ikke denne så ofte når vi snakker, ikke i vanlige daglige samtaler, men det er vanlig i skriftlig norsk. Muntlig tryklet presumsjon, det var litt avansert, men se på dette eksempelet. Barnet sier, jeg vil ikke på skolen i dag. Mamma eller pappa sier, men du er da ikke syk? Men du er da ikke syk? Da kommuniserer at det er en presumsjon, en formodning, en antakelse. Noe jeg som forelder, mamma eller pappa, kanskje vet 99%. Så jeg spør på en måte indirekte, er du syk? Selv om jeg vet at sannsynligvis så er du ikke syk. Det er da fint vær i dag, kan du si. Hvis noen er irriterte fordi at det er sommer, så kan du si, ja, men det er da deilig med sommer. Det er da deilig med sommer. Så det er en type presumsjon. Ja. Da er altså et sånn lite fyllord som vi ofte inkluderer i setninger når vi snakker, som vi ikke bruker når vi skriver. Men for eksempel har det en effekt, en type modererende effekt, når vi plasserer det på slutten av setninger. Sånn, det er et problem da, hvis vi sier det. Det er et problem da. Så er det på en måte som, that's a problem, you know. Hør hvordan that's a problem. Eller det er et problem. Det høres litt mer konfronterende ut med direkte. Men med dette da, så er vi litt mindre aggressive, litt mindre direkte, litt mindre konfronterende. Så det er ofte det vi gjør når vi ikke er så interessert i konflikt, for eksempel. Muntlig også her, etter imperativ. Kom da, eller komma. Komma, hører du ofte folk sier til hundene sine på tur, for eksempel, hvis du går i Oslos gater. Denne endelsen, komma, stikka, eller spilla. Alle mulige verb imperativ pluss a, hører du veldig ofte, men det er ikke en formell form. Dette kan du ikke bruke i en formell setting, men til folk du kjenner godt. Muntlig også her, det er et ord vi ofte plasserer etter spørreord, når vi ber om en spesifikasjon. Når vi ber om en spesifikasjon. For eksempel, jeg kjenner en person her. Ok, hvem da kan du spesifisere? Jan, vi ble kjent i fjor. Aha, ok, hvor da? Eller hvordan da? Gjennom jobben, ok. Så vi kan også be om... Vi kan også si, jeg kjenner en person her. Hvem da? Jan. Ok. Eller vi ble kjent på jobben.
Og da kan jeg si, når da? I går, forrige uke, i fjor? Eller, ja. Vi har altså hvorfor. Hvis jeg sier for eksempel, jeg skal til Bergen. Da kan du si, hvorfor det? Vi sier ikke bare hvorfor i muntlig språk. I muntlig norsk bruker vi nesten alltid hvorfor det, eller hvor da, hvordan da, når da, hva da, ikke sant? Vi sier veldig ofte dette med da, når vi ber om spesifikasjon. Så, det var så og da.